Takk for muligheten til å si noen ord om arbeidet på velferdsområdet hos statsforvalteren. Og da særlig om tilskudd i dag. Og takk for at dere er interessert i å delta på denne samlingen, alle sammen. Den foilen her har jeg kalt gjensidige forventninger. Og med det så legger jeg til grunn, eller mener jeg, dette med at det som forventes av kommunene, gir gjenklang i forventninger til statsforvalteren. Det betyr at jeg liker å si at vi er ute i samme ærend. Altså, vi har samme målsettinger og ambisjoner med det vi hver dag går til jobb for å få til. Det handler veldig mye om å gi godt grunnlag for gode velferdstjenester i kommunene. Statsforvalteren har noen klare roller. Og de handler mye om å iverksette nasjonal politikk. Og det gjøres gjennom både lovgivning og etterfølgende rundskriv og retningslinjer. Men også gjennom politikkutforming via nasjonale strategier, handlingsprogram og lignende. Dette samles i kommunedialog, og etter hvert opparbeides en god og solid kommunekunnskap, som vi da bruker og håper at dere også opplever at kommer til nytte i god dialog mellom statsforvalter og kommunene. I ambisjonen om å bidra til at nasjonal politikk blir virksom i Kommune-Norge. Vi skal også klart bidra til samhandling og samordning. Både mellom ulike nivå og sektorer. Og også da på tvers av sektorer. Det vil også bety typ samhandling og erfaringsutveksling mellom kommuner. I alt det arbeidet så er det også da viktig at både vi og dere i kommunene har god oversikt over sårbarhet og risiko, slik at man vet hvor innsatsen er mest nødvendig. Og sist, men ikke minst, så har statsforvalteren en klar rolle, som også kommunene har, i det å sikre rettssikkerhet til innbyggere. Og det handler veldig mye om å styrke og vedlikeholde befolkningens tillit til forvaltningen. Og hvorfor tenker vi at dette er vesentlig inn i en tilskuddskonferanse, eller i forarbeidet til prosjekt- og utviklingsarbeid? Fordi dette handler da også veldig mye om et omforent bilde av hva som er målsettingen med også tilskuddsordningene. Og det handler også da veldig mye om å strekke seg etter resultatlikhet. At tjenestene oppleves som like og like tilgjengelige for alle. Og det vi er opptatt av, altså det er vanskelig, eller ikke vanskelig, men det er mange særlovsbestemmelser og små og store retningsgivende føringer. Men vi jobber alle etter en særlov, uansett hvilket tjenesteområde vi opererer på. Og ofte så kan lovens innledende formålsbeskrivelser være en god rettesnor for hvordan man skal måle innsatsen sin, og hvilken retning innsatsen skal ta. Det er også, jeg snakket om dette med ROS og sårbarhetsforståelse. Inn der kommer det også da å ha gode strukturer for å jobbe kontinuerlig med forbedring. Og dette er jo da altså, det er vesentlig i alt vi gjør, men kommer
tenker jeg særlig godt til syne i dette med å identifisere områder hvor det er behov for prosjekt eller metodeutvikling, sånn som mange av tilskuddene våre skal føre til. Og selv om statsforvalter og kommunene skal samarbeide og være i god dialog med hverandre, så er det likevel slik at kvalitet må sikres lokalt. Og at man da har, som jeg sa i stad, god kultur for kontinuerlig forbedringsarbeid, slik at man er rimelig sikker på at man har god lokal kvalitet i velferdstjenestene. Og et overordnet mål for velferdstjenestene er at de skal være trygge, tilgjengelige og likeverdige. Og dette handler også om et kontinuerlig forbedringsarbeid. Og slik at kommunedialog og kommunens arbeid er kunnskapsbasert og tilpasset særtrekkene i den enkelte kommune. Og i Innlandet har vi kommuner av alle slag, og alle har sine utfordringsbilder, uavhengig av om vi har de små kommunene eller de store bykommunene. Sånn at det vil være en individuell forbedringsanalyse som er tilpasset den enkelte kommune. Og i arbeidet av hva man da skal gjøre med der man trenger å jobbe litt ekstra med kvalitet, så er det også av betydning at man velger riktig verktøy. Hva er rett medisin? Og da tenker vi også en form for gjensidighet i dette med verktøyvalg. Vi hos statsforvalteren må kunne tilby riktig verktøy, og dere i kommunene må også kunne etterspørre riktig verktøy der man tenker at det er nødvendig med bistand eller samarbeid for å sikre trygge velferdstjenester. I noen tilfeller så kan tilsyn være rett medisin. I andre tilfeller så kan veiledning, opplæring eller dialog være rett medisin. Og i mange tilfeller så kan også tilskudd og prosjekt for metode og tjenesteutvikling være rett medisin. Men at man faktisk gjør seg en betraktning på hva er rett medisin for vår kommune i dette kompetanse- eller utviklingsområde. Tilskuddsordningene har jo pågått. Altså det har vært tilskuddsordninger. Det er en varig strategi eller varig støttefunksjon for dette med å iverksette politikk og nasjonale føringer. Og hvis man ser tilbake igjen på tilskuddsordninger over tid, og de tilskuddsordningene som vi forvalter i år, så ser man at det går en rød tråd i hva forventningene og ambisjonene og målsetningene med tilskuddsordningene er. Det handler om kompetanse og tjenesteutvikling. Det handler en del om forebygging og tidlig innsats. Det handler om å styrke tjenester, utvikle arbeidsmetoder, ivareta oppfølging over tid, og som jeg har sagt nå, dette med å implementere nasjonale strategier, og bruker- og pårørende medvirkning. Det som er kanskje både vår og deres utfordring, eller mulighet, alt ettersom hvordan man ser det, er dette med at tilskuddsordningene ofte forvaltes og berettes om i sektor. Vi kjenner alle til siloproblematikken, og det blir vårt og deres
utfordring eller mulighet. Og selv om de forvaltes og formidles i sektor, og løfte blikket og se om det allikevel er muligheter for å bruke tilskuddsordningene til å styrke samhandling og samarbeid mellom tjenesteområder i kommunene. Dette er et viktig budskap fra oss og statsforvalteren, og det handler både om ROS og sårbarhetsvurderinger, og erfaringene om at det er i gapet mellom tjenester, at tjenestenes trygghet og likeverd kanskje får størst kanskje der det er størst risiko for at det svikter. Så min oppfordring til dere er å løfte blikket og se om tilskuddsordningene våre kan bidra til samarbeid mellom sektorer. Og så er jo ambisjonen at det vi gjør hver dag når vi går på jobb, er at det skal bli litt bedre enn i går. Og da er spørsmålet, eller vi tror, at det fører tilskuddsordningene til. I fjor forvaltet og fordelte statsforvalteren 190 millioner til ulike tiltak på velferdsområdet til kommunene i Innlandet. Og målsettingene og resultatene av disse små og store prosjektene er, vil vi tro, styrket kompetanse, styrket tjenester, utvikling av tjenester, nye metoder for å tilby tjenester og gi tjenester, og utvikling av samarbeidsformer. Det ser vi av rapporteringene deres, og at troa på at tilskudd er et viktig virkemiddel for at innbyggerne skal oppleve tjenestene som litt bedre enn i går, den er sterk hos oss. Da skal jeg gå inn for landing. Mange bekker små. Jeg har ikke regnet sånn veldig i detalj, men et sånt raskt regnestykke ut fra den oversikten vi har over prosjektene våre, så er det i aktivitet mer enn 300 små og store forbedringsprosjekter i Innlandet. Og det er et ganske omfattende tall. Som jeg har sagt, så går det en rød tråd gjennom prosjektenes beskrivelser og formålene. Det handler om metodeutvikling, det handler om trygge tjenester, og det handler om styrket kompetanse. Tilskuddsforvaltningen og tilskuddsordningene synliggjør også et stort mangfold av engasjerte fagfolk, både i kommunene og i hos oss og statsforvalteren. Det er et ekstra gir, et ekstra engasjement knyttet til dette med å ønske seg å bidra og delta i utviklingsarbeid. Så jeg tenker at dere fagfolk og i kommunene som har medarbeidere som rekker opp hånda og har lyst til å jobbe prosjekt og utvikling, de skal vi ta godt vare på. Det er også en klar mulighet for å se sammenheng i virkemiddelbruken. Og som jeg sa i stad, dette med rett medisin. Og styrka dialog og samarbeid mellom statsforvalter og kommunene. Og at vi da kanskje går et skritt videre mot å forsikre oss om at tjenestene i Innlandet til innbyggerne i Innlandet er trygge, tilgjengelige og likeverdige, uansett hvor man bor eller hva slags behov for bistand man har. Takk for meg.